I denne episoden her så skal jeg dele tre måter du kan tjene penger på online på hobbyen din. Kanskje du en som koser deg med å strikke, med å male, tegne, spille gitar, lage keramikk, at du håndverker, et eller annet hvor du bruker hendene, du gjør noe, du har en eller annen form for hobby, hva enn det og hvor du tenker, åh, det hadde vært litt gøy å tjene penger på. Da denne episoden her perfekt for deg, for jeg skal i denne episoden dra deg gjennom tre måter du kan tjene penger på din hobby, da online. Hei, mitt navn, det Guri Fivi, jeg gründer av Kommuniser bedre, og det jeg gjør at jeg hjelper deg å starte din egen online-business, sånn at du kan tjene penger, få den friheten du ønsker og drømmer om, og ikke minst da den fleksibiliteten du har lyst på, ved at du da starter din egen business på nett. Om du interessert i nettopp det her, så har jeg et eget gratiskurs, for jeg drar deg igjennom hvordan du enkelt kan komme i gang med å skape din egen online business, og den finner du lenke til her i denne episoden. Så gå gjerne og sjekk den ut, det helt gratis, så du kan ta det når det passer deg. Du vil få tilsendt 3-4 videoer som hjelper deg veldig, veldig kjapt og raskt i gang. Ok, la oss nå se på hvordan du kan begynne å tjene litt penger på denne hobbyen du har, ikke sant? Enten om du hobbystrikker, hobbymusiker, hobbyhåndverker, hva enn det du driver med, og som du har som en hobby, og som du trives veldig godt med, og som du kanskje tenker at du kan tjene litt ekstra penger på. Jeg skal dele med deg i dag hvordan du kan komme i gang med å tjene penger. Så la oss bare hoppe inn i det. La oss begynne med den første måten du kan tjene penger på. Den første måten du kan tjene penger på din hobby online, det jo rett og slett ved å begynne å selge produktene dine. Ikke sant? At du kan begynne å selge det enten da via nettsiden din eller via sosiale medier. Det veldig, veldig mange som selger produktene sine ved hjelp av sosiale medier eller da en nettside. Og måten det her fungerer på, det at du oppretter en profil, om det på Facebook eller Insta eller hvor enn det og du begynner å dele om produktene dine. Ikke sant? Jeg har flere kunder som kunstnere, og de deler veldig ofte maleriene de lager, de deler litt av prosessen, og tar bilder av maleriene de har lagd, legger de ut på Instagram, på Facebook, i sosiale medier, legger det også ut på nettsiden, og får da henvendelser fra kunder som har sett det de har lagt ut, og spør, kan jeg kjøpe dette? Og så selger de det. Og det en veldig fin måte å gjøre det på, veldig fin måte å få synliggjort det du driver med, og da kunne dele det du god på, ikke sant? Ta bilder av de sosiale medier, legge det ut, få feedback, og også da få salg. Så det viktig å huske på at når du gjør dette, så det ikke alltid sånn at folk skjønner at du selger, hvis du ikke forteller dem at du selger det. Så mine kunder, de har ofte poster hvor de deler dette bildet til salgs, denne oppskriften til salgs, dette kan du kjøpe, bare ta kontakt med meg. Så du må da våge å gjøre det, men det vet jeg at du får til. Det litt ukomfortabelt i begynnelsen, men bare begynn med å gjøre det, så jeg sikker på at du vil se at det var ikke så skummelt allikevel. Den andre måten du kan tjene penger på din hobby, det ved å lage digitale produkter. Du kan ta den kunnskapen du har, det at du har lært deg å strikke, eller at du har lært deg å spille gitar, og lage for eksempel en e-bok, hvor du deler hvordan du har gjort det. Noe du lager en gang, du skriver denne e-boken en gang, hvor du deler din kunnskap, og så kan du legge det ut på en nettside, hvor folk har muligheten til å kjøpe det. Og det kan være en veldig sånn fin måte å tjene litt ekstra penger på noe som du koser deg med, en hobby du har, hvor du deler da din kunnskap videre. Det trenger ikke å være en e-bok, det kan også være for eksempel strikkeoppskrifter. Veldig mange kunder av meg har ulike oppskrifter som de selger da via sosiale medier, som ligger på nettsiden hvor folk kan gå og kjøpe og laste ned. Det kan være matoppskrifter, det kan være strikkeoppskrifter, det kan være oppskrift på alt mulig egentlig. Her det bare din fantasi som setter grenser for hva det kan være. En veldig sånn fin måte å
få delt da det du liker å gjøre, din hobby, på en god måte, enten en e-bok eller en oppskrift, et eller annet som digitalt, som de kan laste ned og få tilsendt med en gang på, på e-post. Og det veldig, veldig enkelt å gjøre dette her. Og hvis du har lyst til å komme litt sånn raskt i gang med det, så anbefaler jeg deg å sjekke ut Kajabi, som du også får 30 dager gratis prøvetid via meg. Som du kan bare se hvordan du kan bruke og benytte for å selge type digitale produkter eller andre lignende ting. Den tredje måten du kan tjene penger på din hobby online, det ved å ta det du kan, og så lage et lite minikurs ut av det. Du kan for eksempel lære andre å male, lære andre å strikke, lære andre å lage mat, lære andre å snekre, lære andre å spille gitar, lære andre å synge. Hva enn din hobby så kan du lage et lite minikurs ut av det, eller et større kurs for den saken selv, og dele hvordan de også kan komme i gang med det. For det jo sånn at det veldig mange av oss som har lyst til å lære det du tar som en selvfølgelighet, og som du koser deg med, og som du kjempegod på, men som vi andre ikke så gode på. Det finns mange som lever av å lage kurs, selge den kunnskapen de har til andre som har lyst på det. Og jeg har selv tatt mange fine kurs, vi har lært veldig, veldig mye forskjellig, og jeg koser meg veldig med det. Og fordelen jo at du lager da kurset en gang, ikke sant? Og at folk kan kjøpe det når de passer. Og det også en kjempefin måte å tjene penger på da hobbyen din. For du får lov til å dele det du synes aller morsomst i hele verden. Og andre kan da kjøpe det og lære akkurat det som du kan, og som du god på, og som du synes morsomt. Så et kurs kan du lage om alt. Så hvis du har en hobby med at du glad i å trene, eller drive yoga, eller supe, eller klatre, lage mat, bake. Altså det finns så mye vi kan lage sånne minikurs om, og hva enn din hobby så det da mulig å lage et godt kurs ut av det, og dele det med de som har lyst til å lære det. En kjempefin måte for dig å få kose deg enda mer med hobbyen din, og tjene penger på da din hobby, og ikke minst at andre får lært noe de synes gøy og spennende. Og hvis du har da lyst til å lage et minikurs, så anbefaler jeg også Kajabi. Du kan teste det ut, se nå i 30 dager om dette kan være noe for deg. Jeg legger linken her under, sånn at du kan komme i gang med å lage et minikurs, eller et større kurs, hvor du da presenterer din hobby og den kunnskapen du har til de som ønsker det. Så det her, det var tre måter du kan tjene penger på din hobby online. Og det veldig mange som gjør dette i dag. Det veldig mange som deler da sin hobby, og kan da tjene litt ekstra penger på det ved å dele det online. Og så det veldig mange som fort da går fra å bare ha det som en hobby ved siden av jobb, og over da til å leve av det og gjøre det på full tid. Så her det mange muligheter. Og det litt opp til deg hvordan du har lyst til å gjøre det, men bare det å begynne med å dele da din hobby, hvordan du gjør det, fysiske ting du har lyst til å selge, digitale ting, kurs og så videre, det mulig. Og det egentlig bare å hoppe litt i det og sette i gang. Og hvis du trenger hjelp til å komme litt sånn ordentlig i gang, så anbefaler jeg virkelig dette kurset mitt, Start din online business, som over 3-4 videoer, hvor du får hjelp til å tenke litt sånn nøye gjennom, ok, hva det du har lyst til, hvilke muligheter finnes, hvordan kan du komme i gang, og så viser jeg deg en veldig enkel måte å komme i gang på. Så jeg anbefaler virkelig å sjekke ut det gratis minikurset jeg har om dette her. Så håper jeg du fant denne videoen nyttig. Lik og del om du synes dette var nyttig og bra. Så håper jeg vi snakkes veldig, veldig snart igjen. Ha det!